Takk, president. Og jeg har altså tillatt meg å stille et spørsmål til. Det ble stilt til onsdagen før sesjonen i Nordisk råd, bare for å forklare at det ligger her nå. I Stoltenberg-rapporten så ble det foreslått at i land og områder der de nordiske landene ikke har ambassader eller generalkonsulater, så kan landene drive felles stasjoner. Forslaget fikk bred tilslutning, og et tettere samarbeid ble bekreftet i nordisk utenriksministermøte i mars i 2013. Hva er status i ambassadesamarbeidet, og vil utenriksministeren ta initiativ til å få fortgang i dette arbeidet? Utenriksminister Brende. President, dette er et viktig spørsmål som representanten tar opp, og vi diskuterte det jo også i forbindelse med Nordisk råd. Jeg hadde jo fått med meg spørsmålet, og jeg brukte også spørsmålet til representanten Nybakk som bakgrunn til å igjen ta opp dette med de andre nordiske utenriksministrene. Så det spørsmålet har absolutt hatt sin funksjon, og representanten Nybakk og jeg har jo diskutert dette tidligere. Og det er jo en lang tradisjon for et tett samarbeid mellom de nordiske utenrikstjenestene, både på hovedstadsnivå og lokalt mellom utenriksstasjonene. Formelt og uformelt samarbeid er vel etablert på det administrative, konsulære, utlendingsfaglige og beredskapsmessige området. Nordiske diplomater konsulterer hverandre også om stedlige politiske forhold, analyse, politisk rapportering og andre saker av felles interesse. Det er en viktig del av det nordiske ambassadesamarbeidet. Representantens spørsmål gjelder oppfølging av Stoltenberg-rapportens punkt 10 om styrket samarbeid mellom de nordiske utenrikstjenestene. Siden rapporten ble fremlagt 9. februar 2009, er kontakten mellom de nordiske utenrikstjenestene betydelig styrket. Nordisk samarbeid står jevnlig på dagsorden når jeg møter mine nordiske kollegaer i ulike sammenhenger, senest initiert og fra norsk side under Nordisk råds sesjon i Stockholm 28. og 9. oktober forrige uke. Embedsmenn i departementene møtes også regelmessig for å drøfte fremdriften i pågående og planlagte samarbeidsprosjekter. Det er etablert nordiske kontaktgrupper på en rekke relevante områder, blant annet på områder som IKT, sikkerhet, utlendingsfeltet, konsulære tjenester, kriseberedskap, eiendom og personalspørsmål. I en tid der forventningene til utenrikstjenesten øker samtidig som budsjettene er under press, er det viktig at de nordiske landene samarbeider så nært som mulig for å utnytte ressursene mest mulig effektivt. I tillegg til kostnadseffektivitet ser vi at et tettere nordisk samarbeid kan bidra til økt nordisk identitet og synlighet. Dette vet jeg representanten og den tidligere presidenten i Nordisk råd er opptatt av. Og når det gjelder felles nordiske samlokaliseringsprosjekter, som jeg også vet president at representanten er opptatt av, så er vi allerede kommet et godt stykke på vei. Det felles nordiske ambassadehuset i Yangon, Myanmar, hvor komiteen nylig var på besøk, er et godt eksempel på det. Fra det som opprinnelig startet som et begrenset samarbeid mellom Norge og Danmark, har vi i dag et felles nordisk kanselli med alle nordiske land, unntatt Island, representert. I Astana, Kasakhstan, deler Norge, Sverige og Finland kanselli og visse fellesfunksjoner. I Luanda, Angola har Norge og Sverige helt nylig flyttet inn i en felles bygning, og i Kabul, Afghanistan, planlegges det et samarbeid mellom Danmark og Norge. President, det er riktig at saken ble tatt opp i Stockholm i forrige uke, der lederen for Stoltenberg-rapporten, Thorvald Stoltenberg, for øvrig var gjestetaler på torsdag morgen. Og jeg vil legge til at et styrket samarbeid mellom de enkelte nordiske lands utenrikstjenester faktisk er viktig av flere grunner. Det er naturligvis for å utnytte våre ressurser. Det er også for å synliggjøre Norden i andre deler av verden. Stadig flere land ser mot Norden, ser mot den nordiske modellen. Og Norden er nesten blitt et varemerke. Og i Nordisk råd så er det faktisk slik at man er veldig opptatt av, når det gjelder dette samarbeidet på utenrikspolitiske spørsmål, at man får til en videre utvikling av dette. Samlokalisering er jo en viktig start, kanskje på et mer aktivt ambassadesamarbeid. Jeg har også merket meg Yangon og Berlin, og det er vel kanskje planer i New York. Men jeg vet ikke om utenriksministeren vil si noe om hvordan han oppfatter at samlokalisering også bidrar til større samarbeid på andre utenriksminister Brende. President, jeg tror allerede man har sett
synergier, spesielt det man er samlokalisert, men jeg tror også hele Stoltenberg-rapporten og tenkingen siden 2009 har endret seg, selv der man ikke er samlokalisert. Som jeg sa til representanten, så ser vi at nordiske diplomater konsulterer hverandre også om stedlige politiske forhold og analyser i større grad. Politisk rapportering, man deler også den, i alle fall tidligvis, og andre saker av felles interesse. Og dette i tillegg til det jeg nevnte om mer operasjonelle tekniske sider, sånn som IKT. På noe lengre sikt så arbeider vi med planer om felles nordiske løsninger i ytterligere 5 til 6 byer. Deriblandt ser vi på muligheter i New York, som representanten var inne på, som ville ha vært en veldig god markering av Norden. Representant Nybakk? Ja. Kjære president, jeg skal bare følge opp med et kort spørsmål. Fordi her er det samarbeid på ulike områder, og det er også samarbeid mellom de nordiske ambassadene når det gjelder naturkatastrofer, krisesituasjoner og lignende. Er det mulig å tenke seg økt nordisk samarbeid også ute i felten på bistand og utviklingsprosjekter? Utenriksminister Brende. President, vi hadde en middag for nordiske utviklingsministre i Stockholm, hvor vi hadde en bred drøfting om de nye bærekraftsmålene, satsing innenfor utdanning, og vi var også inne på om det er slik at vi kan ha muligheter for felles prosjekter ute. Det er jo spørsmål knyttet til dette med konstitusjonelle ansvarsområder og hvordan man i så fall skal gå sammen. Det må tenkes grundig gjennom, men hvis det er felles innsats i land og hvor man gjennom et samarbeid kan ha større effekt, så må man kunne løse de utfordringene gjennom å etablere det som prosjekt. Altså det må vi se nærmere på, men jeg synes det er en god og spennende idé.